Hos oss kan du bygge din egen lektorutdanning. Ved Universitetet i Agder består den femårige lektorutdanningen av to undervisningsfag. En års enhet og en års enhet til. En av disse to velger du som fordypningsfag frem til mastergrad. I tillegg møter du de to årsenhetene eller undervisningsfagene i det som heter profesjonsfag. I profesjonsfaget lærer du om fagene dine slik du møter dem i skolen, blant annet gjennom observasjon og ved at du får prøve det som lærer, under trygg og god veiledning. Når du søker deg inn på lektorstudiet, velger du ett av de 10 undervisningsfagene som vi allerede fra høsten 2014 tilbyr. I løpet av det første studieåret velger du ett til, men minst ett av de to fagene du velger må være blant de 6 som vi tilbyr som fordypningsfag. Først i løpet av det andre året, etter at du har fått smakt på begge fagene dine, velger du hvilket av de to som du vil ha som fordypningsfag. De 3 siste årene i utdanningen består av fordypningsfaget og av profesjonsfaget, som er delt i 2 og plassert i 3. og 4. studieår. I profesjonsfaget vil du som sagt få møte de 2 fagene dine i praksis i skolen i 12 uker til sammen. Det vil du også gjøre i de 2 første årene, i 4 uker hvert studieår. Praksis er det englestøvet vi drysser over de 4 første årene for at du skal være best mulig rustet til å bli en trygg og god lærer. I det 5. året fordyper du deg faglig, blant annet gjennom mastergradsoppgaven din, samtidig som du sitter og gleder deg til å komme ut i jobb. Når du bygger din egen lektorutdanning ved Universitetet i Agder, får du et mangfold av muligheter til å designe ditt utdanningsløp. Du kan sette sammen fag fra forskjellige fakulteter, du kan velge rekkefølgen på fagene i 1. og 2. studieår, og du kan vente med å bestemme fordypningsfag til du har smakt på dem begge. Alle disse fagene kan du sette sammen. Tilsammen blir det 54 ulike kombinasjoner. Lektorutdanningen ved Universitetet i Agder er en spennende og nyttig utdanning, der den faglige fordypningen og kontakten med praksis i skolen gir deg fordeler på arbeidsmarkedet. Så nå er det bare å søke.